Her ved Svabergene lå det tyske slaveskipet DS Donau på grunn fra januar 1945 til sommeren 1952. DS Donau gikk i rute mellom Stettin i Polen og Oslo. Det fraktet tyske soldater, krigsmateriell og forsyninger til og fra Norge. Skipet transporterte også norske krigsfanger til leire i Nazi-Tyskland og østeuropeiske slavearbeidere til Norge. DS Donau ble bygget i Hamburg i 1929 og var et meget moderne lasteskip. Det var på 9025 brutto registertonn med en lengde på 166 meter. Under 2. verdenskrig overtok den tyske krigsmarinen skipet og utstyrte det med luftvernkanoner og synkeminer. Den 26. november 1942 ble 532 norske jøder, 302 menn, 188 kvinner og 42 barn deportert fra Oslo med DS Donau. Fra Stettin ble de fraktet med tog til utryddelsesleiren Auschwitz-Birkenau. Den 1. desember, samme dag de ankom leiren, ble kvinner, barn og eldre umiddelbart drept i leirens gasskamre. Bare 9 av mennene overlevde oppholdet i Auschwitz-Birkenau. DS Donau ble senket av motstandsmennene Max Manus og Roy Nilsen 16. januar 1945. De plasserte tidsinnstilte miner, limpets, på skipets skrog. Det var meningen at disse skulle gå av når skipet var i romsjø. På grunn av forsinkelse med ombordlasting eksploderte minene rett utenfor Drøbak. Kapteinen fikk satt skipet på land i Skiphellebukta. En av fyrbøterne ombord døde av skadene han fikk fra en dampkjele da skipet ble sprengt. Det øvrige skipsmannskapet og de rundt 1500 tyske soldatene som var ombord reddet seg trygt i land, men 450 hester ble igjen i skipets lasterom. Skipet ble hevet i 1952 og senere hugget opp i Hamburg, i samme by det ble bygget og sjøsatt 23 år tidligere.